Hi, my name is Hank, aka Titanium FB. Now I'm here in Ekeberg in this lovely weather, nice sunny weather. So I'm gonna try to fly. Ja, Anders, synes du det gøy å fly på Ekeberg? Ja, det er jo the place to fly. Ja, så jeg synes at dere flere kan komme ut og fly som oss. Oh yeah! Det her det skjer.